Denne undervisningssekvensen tar for seg tilleggskalkulasjon. For å gi det en praktisk tilnærming har jeg valgt å bruke produksjon og salg av rørstolen nedenfor som gjennomgående eksempel. Kalkylen som ses til høyre for stolen er den vi skal fram til. Følgende bakgrunnskunnskap vil gjøre det enklere å følge med. Å beherske generell prosentregning vil være en fordel. Videre vil det være greit å ha kjennskap til hvordan en produksjonsbedrift er organisert og fungerer. Til slutt er det også en fordel å vite hva en kostnad er. Målet for denne undervisningssekvensen er at du etterpå forstår prinsippet for tilleggskalkulasjon, at du kan beregne indirekte kostnader ved hjelp av tilleggssatser, og at du kan lage en enkel produktkalkyle. Tenk deg at du har en møbelbedrift. Du har fått spørsmål om du vil produsere og selge denne stolen for kroner 150. La oss deretter forutsette at du har ledig kapasitet. Hva gjør du? Velger du å ta ordren på denne stolen? Ønsker du å tjene penger, må kostnaden med å lage stolen være lavere enn kroner 150. Og som vi vet, pris minus kostnad gir fortjeneste. Og skal du drive forretning, må du ha fortjeneste. Hvordan kan du finne ut av dette? Hva koster det å lage denne stolen? Vi kan måle materialene som finnes i den ferdige stolen. Ser vi på stolen, så ser vi at det er en del plastikkdeler her. La oss si at de kjøper vi fra en underleverandør til kroner 10. Videre kan vi måle at det går 4 meter metallrør som koster kroner 5 per meter. Det blir kroner 20. Til slutt ser vi også at det er en del beslag og festemateriell i stolen. La oss si at det koster kroner 5. Materialer til en stol blir da kroner 35. Siden vi kan se igjen alle disse materialene i det ferdige produktet, altså den ferdige stolen, kaller vi det for den direkte materialkostnaden til stolen. Er det andre ting vi kan måle? Vi kan måle tiden det tar å lage en stol. La oss si at maskineringstid av metalldeler tar 5 minutter, mens montering av stolen tar 10. Videre vet vi at bedriften har timelønn, og la oss si at timelønn inklusiv sosiale kostnader for de som jobber i produksjonen er kroner 280. Da får vi følgende lønn pluss sosiale kostnader i produksjonen. 5 minutter pluss 10 minutter blir 15 minutter, og det koster kroner 280 per time, og da må vi dele det på 60 i og med at vi har regnet produksjonstiden i minutter. Da får vi kroner 70. Disse 70 kronene sier vi er de direkte arbeidskostnadene i produktet, fordi vi kan se det igjen på måten produktet er produsert og satt sammen på. Så da har vi kommet et stykke på vei. Vi har fått direkte materialkostnader til kroner 35, og vi har direkte arbeidskostnader til kroner 70. Tilsammen gir dette sum direkte kostnader på 105 kroner. Er dette kostnaden ved å lage stolen? Nei, det er det ikke. For bedriften har jo flere kostnader enn direkte materialer og direkte lønn. Eksempelvis har vi husleie, vi har eller andre lokalkostnader. Hvis vi eier lokalene selv, har vi også kostnader både finansielt og driftsmessig på dem. Vi har salgskostnader, vi har kostnader i forbindelse med ledelse, vi har rentekostnader dersom vi har gjeld, vi trenger strøm og energi, vi har ulike administrative funksjoner som betyr kostnader, og vi har avskrivninger, og så videre. Disse kostnadene kan vi ikke se igjen i det sluttproduktet. Vi kan ikke se hvor mye husleie som medgår for å lage en stol. Vi kan ikke måle det på noen som helst slags måte. Disse kostnadene kaller vi derfor bedriftens indirekte kostnader. Slik at regnestykket vårt vil bli følgende. Det vil bli direkte kostnader pluss de indirekte kostnadene den enkelte stol eller produkt er nødt til å bære for at vi skal kunne dekke alle kostnader til bedrift. Hvordan beregnes så de indirekte kostnadene? Siden vi ikke kan måle dem direkte på stolen. Jo, vi kan beregne dem som et tillegg på direkte kostnader. Og det er grunnen til vi kaller denne metodikken for tilleggskalkulasjon. Og da er jo spørsmålet hvordan jeg finner de indirekte kostnadene for denne stolen. Det vi da må gjøre er at vi må se helheten på bedriften, og så må vi fordele ut helheten på enkeltproduktene. Og det vi da gjør er at vi går enten til bedriftens budsjett eller regnskap. I det videre opplegget her vil jeg bruke budsjettet, fordi kalkulasjon av en stol for fremtiden
bør i hovedsak basere seg på forventede framtidskostnader som vi da finner i budsjettet. Her ser vi budsjettet til bedriften vår. Det i kroner 1000. Driftsinntekter på 35 millioner gir et resultat på 1 million. De indirekte kostnadene 9 millioner. Spørsmålet hvordan kan vi få fordelt disse kostnadene til det enkelte produkt? Det vi gjør at vi ser dem som en prosent av de direkte kostnadene. Hvor mange prosent utgjør indirekte kostnader av direkte kostnad? Jo, da tar vi 9 millioner ganger med 100% og deler på 25 millioner. Det vil si 36% utgjør de indirekte kostnadene av de direkte. Og skal kalkyle og budsjett stemme overens, så må alle kalkyler, alle produkter, ha 36% indirekte kostnader av direkte kostnader. Dette tilleggssatsen, og den brukes da i produktkalkylen for beregning av indirekte kostnader. I tillegg så ønsker vi å kunne legge på nok fortjeneste på hvert produkt, slik at vi totalt sett når budsjettet på 1 million i resultat. Det gjør vi for så vidt på samme måten, og vi beregner da hvor mye utgjør resultatet av totalkostnadene vi har i bedriften. Og det blir da 1 million ganger 100%. Dividert på 34 millioner, som gir oss 3%. Da vet vi at indirekte kostnader utgjør 36% av sumdirekte kostnader, og at resultatet eller fortjenesten utgjør 3% av totalkostnaden. Og da overfører vi dette til kalkylen. Produktkalkylen vår den består da av direkte materialer og direkte lønn, som gir sumdirekte kostnader på 105. De indirekte kostnadene skal nå utgjøre 36% av 105. Da tar vi 105 ganger 36% og deler på 100%. Og det gir oss indirekte kostnader på 38 kroner på dette produktet. Sumkostnader blir da 143 kroner. Så skal vi beregne fortjenesten av sumkostnader. Og det blir da 3% av 143, som sumkostnader på dette produktet, dividert på 100%. Og det gir oss en fortjeneste på kroner 4. Og kalkulert pris for stolen vår blir da 147 kroner. Og da spørsmålet. Velger vi da å produsere og levere stolen til kroner 150? La oss ta fram kalkylen vår. Kalkylen vår viser en kalkulert pris på 147 kroner, som gir 4 kroner i fortjeneste. Får vi 150 kroner for stolen, får vi 3 kroner til i fortjeneste, altså 7 kroner i fortjeneste. Da tjener vi bedre enn det kalkylen tilsier. Selvsagt tar vi ordren. Da har vi vært igjennom et eksempel på tilleggskalkulasjon. For å vurdere hva du har fått ut av undervisningssekvensen, kan du nå vurdere om du forstår prinsippet for tilleggskalkulasjon, om du kan beregne indirekte kostnader ved hjelp av tilleggssatser, og om du kan lage en enkel produktkalkyle for en produksjonsbedrift. Da vil jeg få lov å si takk for meg.